Right, so it's August the 18th, 12:24 p.m. and I'm walking down to Vol, my local town, where I'm going to participate in a race. I would like to do this video in Norwegian because it's just a local event. It'd be nice to have a video report from it in Norwegian. Hopefully you guys are able to enjoy it still. And for all my Norwegian friends, enjoy. 3, 2, 1, go! Ja, da står jeg her ved startområdet for Bringebergløpet, og barna er ute nå og løper en kilometer. Og jeg har på meg startnummeret mitt, og nå er det bare cirka en time til start. Så veldig god stemning og mye folk. 200 påmeldte eller noe sånt har jeg hørt. For min egen del så er planen å løpe bedre enn jeg gjorde i fjor. Og da løper jeg på 28.39 hvis jeg husker riktig. Så hvis jeg kan se 27-tallet eller kanskje enda fortere, vi får se. Det hadde vært gøy. Veldig hyggelig med lokalt løp. God stemning og veldig fint vær da. Planen nå de neste timen er å bare slappe av. Jogge rolig 3-4 kilometer. Gjør litt stigningsløp, hold meg varm, og så bærer det av sted klokken 2. Løypen går, det er 6,5 kilometer, løper grusvei, litt nedover, litt asfalt, så er det ganske mye oppover, både på asfalt og på sti etter hvert, og så er det gjennom skogen på sti, og nedover på asfalt helt til slutt, så det er et kort og hardt løp, og det blir veldig gøy. Her er supportapparatet mitt, selvfølgelig. Mats, du er ansvarlig for filming. Pappa tar tiden min og roper ut positive kommentarer når jeg passerer. Bare positive kommentarer. Her står jeg med Fredrik og Herman. De skal løpe 3 kilometer løpet. Ja. Hvordan føles det da? Greit. Ja. Sliten, gleder meg til jeg er ferdig. Gleder deg ferdig, ja? Ja. Ja, håper det ikke blir alt for tungt, men fortsatt litt mot da. Ja, det er fare for at det blir tungt. Ja, det er det. Ja, men det er gøy det. Ja. Det var lykke til da. Ja, da er vi ute på oppvarmingen. Løper her sammen med John. Hei. Han har jo da løyperekord, kan man vel si da. Det har jeg vel for en eller annen gang i 2016 eller et eller annet. Ja, da gikk du unna. Da gikk du unna. Og i dag, hvordan er formen? Formen tror jeg er bra. Ja. Så det blir gøy å løpe. Ja, det blir det. Nå er vi jo på løypa faktisk. Ja. Og oppover her er jo en ganske seig bakke da. Her er det jo, den er ikke bratt, men den er seig. Den er seig, den er litt lengre på den. Det er det. Så vi er vel cirka nesten 3 kilometer inn, tror jeg nå, i selve løpet. Ja. Varme opp litt. Så blir det tilbake til startområdet og ja, gjøre våre ritualer. Ja. Før vi sitter av gårde. Det blir bra. Vi gikk på barneskole sammen da. John har løpt helt siden da. Løpt mye, du. Jeg har løpt en god del. Jeg har alltid vært glad i å løpe. Ja. Det kan anbefales for alle. Ja. Ja da, der har vi lange klubb på Christian Børve. I tillegg en straffkar ut på løpebanen. Da heier inn Christian Børve Bråten her nå. Løp! Selvfølgelig helt uansett av det ankomst. Veldig spent. Hei og John! Det er så bra! Oi, oi, oi! Nydelig! Heia, heia, altså! Heia, heia! 20 sekunder opp! Heia, heia! 20 sekunder på! Ja, bra, Simen! Heia, Mikkel! Du ligger i fronten her! Bra, Simen! Nydelig start! Ja, det var herlig! Hei, pappa!
Ja, flott. Ja, ja. Ja, ja, ja. Flott løpt. Der Mikkel. Ja, ja. Han nummer 8. Det veldig bra. Tror jeg. Jeg tror han kan ha potensial til, og nå han I en gruppe. Det bra. Ja, ja, Mikkel. Kjempebra. Supert. 7-8 foran deg. Ok, så her vi I løypa. Her går løypa altså. Kommer derfra. Der henger en merkelapp av noe slag. Kommer jeg oppover her. Sti. Over her. Og videre nedover der mot mål. Så dette rundt sånn kanskje 5 kilometer inn. Og det 6,5 kilometer totalt. Så dette her her går det hardt for seg, for å si det sånn. Ja, nå går vi nedover de siste 400-500 meterne av løpet. Her går det nedover på asfalt. Og da går det hardt for seg. Målstreken like nedi der. Og da tenker jeg at det lett å bare kjøre på her. Og det skal jeg selvfølgelig. Men jeg må også være litt forsiktig, for det her det størst skaderisiko. Selvfølgelig. For meg I hvert fall. Nedover på asfalt sånn. Det blir hardt. Men dette like før mål, så jeg tipper her det mye adrenalin inne I bildet. Nydelige omgivelser selvfølgelig. Nedover Øgårdsveien I Vollen. Veldig fint. Der nede Arnestad skole, og der start- og målområdet. Og det også min barneskole, som jeg gikk på for en del år siden. Så siste innspurten her nedover. Da går det veldig fort. Og det blir gøy. Her har vi start- og målområdet her. Så vi starter vel her, og så løper vi rundt. Ned I skogen, rundt og rundt og rundt og opp der hvor dere så jeg var. Så kommer vi tilbake nedover her, under undergangen og inn til mål. Her kommer han. 21-26. Det blir 22 så vidt. Så Anders Støde, Brøstam. Andreas Gjerting også, det her. Ja, det han kommer som majestet og har vært helt overlegen gjennom hele dagen. 6,5 kilometer. Gratulerer. Fantastisk. Små tro og tall. Der kommer Mikkel, vet du. Kom igjen, Mikkel! Bra! Nå klarer han det, gjør det. Han måtte nå ha 24, og da klarer han det. Kjempebra! Det
Kjempebra! Ja, da vi I mål. Dette var jo hardt og vondt og gøy. Brutalt løp, må jeg si, men det var veldig fint. Ja, det var. Du kom jo I mål først, du. Gjorde det, med litt... Fikk en liten luke. Fikk en liten luke, ja. Var nøyd med løpet. Ja, hva ble tiden, husker du, sånn cirka? Jeg vet ikke helt, men det var 22:15:30. Jeg litt usikker. 22 et eller annet. Ja, og jeg kom inn på 26 et eller annet, akkurat under 27, som var det som var målet mitt, så det var veldig gøy. Ja, takk. I like måte. Bra arrangement. Veldig bra arrangement. En løype som og et arrangement flere burde benytte seg. Det klart plass til flere. Ja, det det. Veldig, veldig morsomt det. Ja, da var dagen ferdig, og ja, det var veldig gøy det. Ja, det var kjempegøy. Det var imponerende løping, altså. Jo, takk. Ja. Og han John, han jo en klasse for seg. Ja, John rå. Ja. Og jeg følte meg rå I dag, jeg også. Det gikk på 26:57. Så da slo jeg jo den gamle rekorden min på 28 et eller annet, og faktisk var det optimistiske målet mitt var å komme under 27. Og så viste det seg at når jeg kom rundt hjørnet her nede, så var det plutselig 100 meter lenger I løypen I fjor. Da ble jeg litt redd, så jeg begynte å sprinte, og kom under 27 likevel, og det jeg glad for. Ja, takk for I dag, takk for at dere så på og legge inn en kommentar nedenfor, og selvfølgelig hvis dere interessert I løpecoaching, Så må dere gå til mgjcoaching.no, det en link I beskrivelsen under denne videoen. Hvis du interessert I skreddersydde treningsprogrammer og lignende, da kan jeg hjelpe dere som personlig løpetrener. Så håper å se dere neste år på Bringebergløpet, og takk for I dag.